med dette her. Aldri gjort det før. Vi ser om vi får det riktig. Sånn, kanskje. Velkommen til tur. Historisk tur over Konrukollen. Vi skal gå fra Skalstad her, opp via Oran gruver. Vi skal ikke opp til de, men vi skal få passere. Så skal vi forbi bygningen, gamle kontorbygget til gruven i 1750. Skal vi opp over Konrukollen, og videre til Sataplassen. Over til en dobbelt dammur, og der kan alle få lov til å gjette hvorfor denne er der. For vi har ikke funnet ut av det. Så det er den store gjettekonkurransen. Så skal vi videre til toppen av Pukerudlinna. Går den litt ned og bort til gruvehuset. Arild Bjørndalen sitter her. Han kommer til å gå bak. Vi har radiokontakt. Han har med seg en sekk med hjelpeutstyr hvis noen skulle falle og slå seg og så videre. Og han har også med seg litt vann hvis noen måtte finne på å ønske det. Men det er ikke sant, det er bare sånn i nød. Så har vi to til. Det er Geir Inge Bjørnes og Stein Voldbakken. De skal også være med å gå som guider. Jeg kommer til å gå foran. Jeg kjenner noen fjes her, men ikke veldig mange. Så vi får bli bedre kjent på turen. Da begynner vi her på Skalstad, gamle landhandel. Den ble opprettet i 1868. Familien Wisting som kjøpte den. Og gården, altså selve hovedhuset her, det er fra gården Brekke på Konnerud. Det var radioen min som tuta. Det er en eller annen som prøver seg. Og...